Da sier jeg velkommen til deg, Arne. Ja, tusen takk, og takk for at jeg får delta her i dag. Jeg er jo glad for tittelen. Det er ikke vi som har valgt den, men vi skal nå stå for det. Vi syns i hvert fall at det er en veldig spennende tid for helsesektoren. Og det jeg tenkte å gjøre her, er å se litt nærmere på hvorfor vi mener helsesektoren er så interessant. Se litt nærmere på trendene, prisingen av aksjene i denne sektoren, før jeg går gjennom noen av våre favoritter. Og til slutt så skal vi se litt på hva fremtiden vil bringe, og da tenker jeg de nærmeste kvartalene her. Men før vi skal se fremover, så kan det være greit å ta et kort tilbakeblikk. Her har jeg med en graf som viser avkastning og risiko på ulike sektorer på det amerikanske aksjemarkedet. Her er det en analyse som tar for seg 85 år med kursutvikling. Og det vi ser, er at helsesektoren har gitt en veldig attraktiv avkastning sett i forhold til risikoen over hele denne perioden. Og har vært en veldig god sektor å eie som en diversifisering i forhold til andre sektorer, og har bidratt veldig positivt til en idealportefølje. Så skulle man konstruert en sektormessig portefølje som hadde gitt maksimal avkastning innenfor en markedsmessig risiko her, så ville faktisk helsesektoren utgjort ca. en tredjedel over den perioden vi har analysert her. Så historisk så har helsesektoren vært et bra sted å investere. Jeg skal forklare litt hvorfor, og hvorfor vi tror dette også kommer til å fortsette fremover. Og da må vi til Kina. Her har jeg tatt med et bilde fra badeferie der. Og som dere ser, så er det ganske tett i vannet. Og det er litt for å understreke noen av de underliggende drivkreftene i denne sektoren. For dette er en sektor som har glede av den befolkningsutviklingen vi ser. Hvis vi da ser til grafen til venstre her, så dette er godt kjent, så vokser jo verdens innbyggertall støtt, både i de etablerte økonomiene, men spesielt i Kina og Afrika. Det bidrar til at markedet blir større. Samtidig så, som vi ser til høyre, så øker forventet levealder. Og det er jo selvfølgelig mye takket være nye legemidler og moderne helsetjenester. Dette bidrar til økt markedsvekst. Når vi da ser det i kombinasjon med utviklingen i velstand. Her har jeg tatt med noen tall til venstre for verden. Men også da for land som er i utvikling. Så at særlig Kina der har inntekten per innbygger økt betydelig siden 2000. Dette bidrar til at man har mer å rutte med og kan bruke mer penger på helsetjenester. Og det ser vi til høyre her i grafen, som da går fra 1995 og frem til i dag. Så ser vi at økningen i forbruk av helsetjenester og produkter har økt betydelig på tvers av kloden, men spesielt i Kina. Nettopp fordi de har fått den velstandsutviklingen de har hatt de siste årene. Og hvorfor er dette spennende? Jo, det betyr jo at dette markedet er i god strukturell vekst. Det betyr at markedet vokser raskere enn verdensøkonomien som sådan. Vi bruker stadig mer av pengene våre på helseprodukter og tjenester. Så her er det et inntjeningspotensiale for selskapene i sektoren som er godt over det som er gjennomsnittet for andre selskaper i økonomien i snitt. Så dette her syns vi er veldig interessant. Så har man muligheten til å få eksponert seg mot en global megatrend. Tror jeg også at det er en dyd av nødvendighet at man investerer mer nettopp i denne sektoren. For etter hvert som vi blir eldre her, så trenger vi flere både helsetjenester og produkter. Og de må være mer effektive, slik at vi klarer å holde oss sunne og friske lenger. Og således
håndtere den utfordringen vi får når det blir færre unge i forhold til gamle i samfunnet. Så her man med på en interessant samfunnsutvikling, og det skjer veldig mye spennende i denne sektoren her. Det skal jeg nå gå gjennom, og det byr på interessante investeringsmuligheter. Det er gjort flere kvantesprang innenfor legemiddelbransjen de siste årene. Vi ser også at helsesektoren tar i bruk ny teknologi som er utviklet innenfor IT-sektoren, som kunstig intelligens. Og det er de trendene vi skal fordype oss litt i her. En av de mest spennende tingene som har skjedd i dette årtusenet er jo at man har begynt å kartlegge det menneskelige genomet, altså informasjonen i DNA-koden vår. Men som vi ser av grafen, så var det veldig dyrt å gjøre det på begynnelsen av 2000-tallet. Da kostet det 100 millioner dollar å sekvensiere en DNA-streng. Og det gjør jo selvfølgelig at de ikke fikk noe særlig utbredelse med en gang, men så har prisene falt dramatisk. Her har vi en logaritmisk skala, sånn at her går prisene fort nedover. Så når vi kommer til 2016-17 her, så har prisene kommet ned på ca. 1000 dollar for en DNA-sekvensering. Vi forventer at de kommer til å fortsette å falle videre, kanskje ned til 100 dollar per stykk. Da snakker vi om en 800 kroner for å få gjort en DNA-prøve, og det betyr at man kommer inn til legen fremover, så vil det være naturlig å ta en DNA-test og benytte den informasjonen til å gi en mer persontilpasset behandling, en bedre behandling enn det som er mulig i dag. Vi ser et eksempel her fra et barnesykehus i USA som behandler kreftpasienter. Da sier de at ved å bruke DNA-sekvensering nå på alle pasientene sine, så har de fått ny informasjon om 95% av dem, som vil bidra til utvikling av nye medisiner. Det er selvfølgelig viktig for sykehusets forskningsavdeling. I 46% av pasientene så har man funnet informasjon som har vært til hjelp for behandlingsteamet. Og for 25% av disse pasientene så endret man behandlingen som en følge av den informasjonen man fikk gjennom å forstå pasientens DNA-kode og tilpasset den slik at behandlingen ble bedre. Jeg skal komme inn på noen flere eksempler her på hva det kan bety for den enkelte pasient. Men dette her er en liten revolusjon i bransjen. Og en av flere eksempler på spennende ting som foregår. Og det er nettopp innenfor kreft og kreftområdet at det skjer veldig mye nå. Og da særlig i forhold til å benytte nye behandlingsmetoder. Og da snakker vi om å bruke kroppens immunforsvar for å drepe kreften i stedet for, eller i tillegg til, tradisjonelle metoder som cellegift og strålebehandling. Da har vi tatt med et eksempel her fra USA. Der ble lille Emily diagnostisert med en spesiell form for leukemi, eller blodkreft, da hun var ganske liten. Hun fikk tradisjonell behandling, men kroppen hennes reagerte ikke på den, og hun ble stadig dårligere. Legene forventet at hun kom til å dø. Og så fikk hun anledning til å delta i en eksperimentell behandling, der man nettopp bruker kroppens immunforsvar for å angripe kreftcellene. Da tar de ut noen av immuncellene i kroppen, omprogrammerer dem, slik at de kan gjenkjenne kreftceller og drepe dem. Og så dyrkes de i et laboratorium, slik at man får et tilstrekkelig antall, før de injiseres tilbake inn i kroppen, kort fortalt. Denne formen for behandling var såpass ny og utprøvet at hun ble faktisk dårligere med en gang av denne behandlingen, men så fikk man ved hjelp av noen andre legemidler stabilisert henne, og hun ble raskt friskere. Og som dere ser på bildet her sånn, så har hun nå blitt kreftfri og er frisk og rask.
Og dette en jente som nok helt sikkert ellers ville vært i graven nå. Det som spennende at denne eksperimentelle behandlingsformen nå tatt videre, og den ble godkjent i USA for bruk der nå i august. Dette en milepæl i kreftbehandlingshistorien, vil jeg påstå. Den studien som ligger til grunn for dette legemiddelet viste at for barn som ikke responderte på tradisjonell behandling, og som dermed hadde en veldig dårlig prognose, for dem så var det 83% som ble bedre med denne behandlingsformen, og de fleste av dem helt friske. Så dette synes vi er veldig, veldig interessant. Og jeg skal fortelle mer om selskapet som produserer denne behandlingen litt senere. En annen spennende utvikling som vi følger nøye med på nå, det utviklingen innenfor kunstig intelligens og da bruken innenfor legemiddelområdet. Her skjer det et bilde av IBMs Watson. Han dukket opp i norske medier i fjor høst. Nå han omtrent å se hver uke, men han blitt medlem av Oslo Cancer Cluster, og som dere kjenner til, så diagnostiserte Watson en kreftsyk dame i Japan i fjor, som legen hadde brukt måneder på å utrede uten hell. Hun hadde en veldig sjelden kreftsykdom, som Watson hjalp til med å gjenkjenne, og det reddet trolig livet hennes. Og grunnen til at Watson kan hjelpe til her er at han kan lese og forstå naturlig språk, og ettersom maskinen ikke blir trett, så er det mulig å lese gjennom de ca. 160 000 nye artiklene som kommer ut hvert år innenfor kreftforskning. Og bare til sammenligning, hvis man kreftspesialist og skal lese seg opp selv, så må man anslagsvis lese 200 timer i uken. Og da kan det være greit å huske på at det 168 timer i en uke, så det går rett og slett ikke. Så når man har gjort tester her og sammenlignet behandlingsforslagene fra Watson opp mot det kreftspesialisten har gjort, så ser man det at diagnosene er på samme nivå, men Watson har i 30% av tilfellene kunnet foreslå behandlingsformer som legene selv ikke har kunnet foreslå, rett og slett fordi de ikke har lest om dem og ikke har kunnskapen. Så dette en veldig viktig, et veldig viktig tillegg til det arbeidet legene ellers gjør. Det en interessant utvikling. Vi ser jo også at kunstig intelligens kan brukes i mange andre områder innenfor legemiddelfeltet, blant annet for å utvikle medisiner raskere. I USA så godkjennes det ca. 30 nye medisiner hvert år. Vi ser at bruk av kunstig intelligens nok kan øke det til en 35 medisiner i året. Så her det et stort potensial. Hvis vi så skal skifte litt gir her og se på prisingen i sektoren, så det jo selvfølgelig spørsmål om all denne nye teknologien og de nyvinningene som har kommet har bidratt til stigende aksjepriser. Og om det kanskje betyr at helseaksjene for dyre nå. Det tror jeg et spørsmål som mange investorer lurer på. Vi får i hvert fall det spørsmålet. Og vi ser jo det at helsesektoren har jo hatt en veldig god kursutvikling siden finanskrisen. Bedre enn både verdensindeksen og Oslo Børs. Og sånn sett så det mulig å få høydeskrekk. Men ser vi på multiple-prisingen av sektoren, her jeg tatt med en graf som viser prisbok på venstre akse og price earnings på høyre akse i grønt, så har faktisk multiple-prisingen kommet litt ned de siste årene. Vi ligger likevel over gjennomsnittet for denne 10-årsperioden, men det kanskje ikke fullt så avskrekkende som en kunne frykte. Og ser man det i sammenheng med rentenivået, her har jeg en graf som viser earnings over price minus 10 års amerikansk statsrente. Det blir nesten som et slags risikopåslag for aksjer i denne sektoren, akkurat som man ser på obligasjonssiden. Så ser man det at det risikopåslaget har ligget på en
2 prosentpoeng her siden 2013. Relativt stabilt. Så utviklingen har ikke vært fullt så dramatisk. Og ser man da til 2007, altså før finanskrisen, så var man i en litt annen situasjon. Så vi ikke tilbake i et scenario der vi har samme prising som før finanskrisen. Sånn sett så er ikke vi veldig bekymret for prisingen i bransjen, selv om den er selvfølgelig høyere enn det vi har sett over tid tidligere. Skal vi da gå til noen av våre favoritter i nettopp denne situasjonen, så tenkte jeg å trekke frem en franske presidenten. Vi gjør jo også litt geopolitiske analyser i vårt arbeid. Emmanuel Macron vant jo valget i Frankrike før sommeren, og han lovet å gjennomføre en del politiske reformer, blant annet på arbeidsmarkedet. Og en av de tingene han nå har tatt tak i og fått gjennomført er nettopp arbeidsmarkedsreform. Det tror vi er til god hjelp for et selskap som Capio. Capio er et svensk helsetjenesteselskap som driver sykehus og klinikker på tvers av Norden og i Frankrike og Tyskland. De har en veldig stor virksomhet i Frankrike, der lønnsomheten ikke har vært like god som i resten av konsernet. Vi tror nå at de kan få glede av de reformene som kom på plass i Frankrike, og posisjonert oss i forhold til det. Så det er flere veier inn, flere veier til rom her, og måter å angripe en investering i helsesektoren. Kan også bare nevnes at Capio blant annet eier Volvat, så det store bildet dere ser her er fra en operasjon på Volvat Majorstuen. Så vil jeg gjerne ta på meg et selskap fra Schweiz, Novartis. Dette er da det selskapet som laget den medisinen og behandlingen som lille Emily fikk, og som gjorde henne frisk. Det produktet ble som sagt godkjent her i august. Det er en behandling som koster $475,000, så dette her er ingen billig behandling. Den er også veldig dyr å produsere, så det er et samsvar mellom både utviklingskostnadene og kostnadene for å produsere dette. Men det gir håp til veldig mange som er i en vanskelig situasjon, og dette er veldig spennende fremover. Men det som da er interessant er at Novartis har en bred portefølje av legemidler innenfor kreftbehandling, og her kommer det nok mye annet spennende også fremover. Man kan nok se for seg at det de har lært på dette området vil de kunne bruke innenfor andre kreftområder også over tid, og de har en stor pipeline med nye medisiner som kommer etter hvert. Det som kan være interessant å tenke på litt taktisk her, Novartis er et stort selskap. De har 121 000 ansatte, er til stede i 155 land. Og de er da godt diversifisert både geografisk og i forhold til produkter, som gjør at skulle en av medisinene deres ikke fungere som de hadde trodd, så står ikke og faller selskapet med det. Slik at om man skal sammenligne det med å investere i et lite bioteknologiselskap som kun har ett legemiddel, så får man en betydelig lavere risiko her. Samtidig så får man glede av veldig mange av de nyvinningene som kommer, for det er klart disse gutta, de kjøper opp mange av de lovende bioteknologiselskapene, men til forskjell fra oss, som da ikke er onkologispesialister, så har jo de store team som går gjennom disse oppkjøpene og plukker ut de beste, mens det kan være utfordrende for en vanlig investor å gjøre. Så en måte å investere med litt lavere risiko i sektoren på er nettopp å ta inn noen av disse større selskapene med en god portefølje. Og det er noe av det vi gjør. Vi er veldig opptatt av risikostyring. Et annet selskap som er godt diversifisert og som vi er glad i er amerikanske Abbott. Dette er et
selskap som leverer medisinsk utstyr og diagnostisk utstyr. Et av produktene deres ser vi på bildet her. Det er en blodsukkermåler som diabetikere kan bruke. Det er et alternativ til å stikke seg i fingeren og ta en blodprøve en gang om dagen. Så dette her er en mye mer praktisk måte å gjøre det på. Og det gjør også at man får kontinuerlige målinger, og det har vist at da kan man styre medisininntaket på en annen måte, altså insulinbruken, som gjør at man klarer å holde seg på et mer stabilt nivå og sånn sett vil kunne leve bedre. Dette er en av veldig mange produkter selskapet leverer. De er veldig opptatt av å ha en diversifisert portefølje, både på geografi og innenfor ulike produktsegmenter, nettopp for å få en jevn og god kontantstrøm, og det er noe vi setter pris på. Selskapet har gitt utbytte de siste 90 årene. De har hatt kvartalsvise utbytter siden 1942, og de siste 45 årene så har selskapet hatt stigende utbytte. Og det tror jeg kan si at det er det ingen selskap i Norge som har kunnet levere. Så her har man noen defensive kvaliteter som holder seg godt over tid. Og det er nettopp noe av kjernen i denne sektoren. Her er det mulig å gjøre investeringer som kan være litt motsykliske, men hvor det er underliggende en veldig god trend. Om vi da skal se litt på hva vi kan forvente oss i tiden fremover og de nærmeste kvartalene, så kan det være naturlig å ta for seg noe av den geopolitiske utviklingen, og særlig det som skjer i USA. Donald Trump gikk jo til valg på helsereform. Det har det enda ikke blitt noe av. Det har vært mye diskusjoner, men det har ikke kommet noen nye forslag som kan gjennomføres, eller som det har flertall for å gjennomføre enn så lenge. Så inntil videre så har vi status quo. Vi forventer at dialogen kommer til å fortsette i kongressen. Og på litt kort sikt så er det klart at det kan være litt usikkerhet knyttet til denne situasjonen. Men vi ser jo det at de forslagene som har kommet ikke ville hatt veldig stor påvirkning på de selskapene vi ser på, så vi tror sektoren kan leve godt med det utfallsrommet som finnes her. Men det er klart, i mellomtiden så kan man ha litt en usikkerhet som kan veie litt på aksjene. Skattereformen i USA vil også være viktig her, særlig for legemiddelselskapene som har til dels parkert store pengebeholdninger utenlands, og som eventuelt vil kunne ta det hjem hvis reformen går gjennom slik vi har sett den, og ta pengene hjem uten å betale skatt, og det vil kunne føre til noe mer oppkjøp i sektoren og vil være en drivkraft for stigende kurser. Så en skattereform som blir gjennomført i USA vil være positivt. Så et litt blandet bilde akkurat når man ser til USA nå, men i det store og det hele så synes vi det ser ganske greit ut. Vi tror ikke at disse reformene kommer til å endre landskapet dramatisk. Det som derimot kan endre situasjonen ganske dramatisk er den konsolideringen av makten som vi har sett i Kina. Xi Jinping har nå nærmest fått et enevelde i kommunistpartiet og derved i Folkerepublikken Kina. Han lovet i sin åpningstale til partikongressen i oktober at han skulle gi kinesere flest et vakkert liv, og det betyr å bekjempe ulikhet, men det betyr også å gi dem et bedre helsevesen, samt et rent miljø. Dette er det veldig fokus på, og til slutt så ser dere at han også ønsket å ha en rettferdig regjering. Det betyr vel at han har makten, og at han kommer til å få gjennomført det han ønsker. Men dette er jo da det nest største legemiddelmarkedet i verden. Det er i veldig stor vekst.
jeg traff det nest største farmasøytiske selskapet i Kina i går i London, og de ønsker å ta inn mer vestlig medisin, så dette her er en mulighet for legemiddelbransjen, samtidig som at det kan være en trussel, all den tid patentrettighetene ikke ser ut til å stå like sterkt i Kina som i resten av verden, men de er ikke veldig bekymret for dette. Vi ser på det først og fremst som en mulighet, og her behandler man stadig flere sykdommer som ikke har vært behandlet tidligere, hvor det ikke har vært tilgjengelige medisiner. Så det er veldig spennende, synes vi. Og her er det også muligheter for å posisjonere seg for den veksten som kommer der. Litt oppsummert, så tenkte jeg å stille spørsmålet, er det nå på tide å tenke på helsesektoren? Vi vet jo at man investerer i en megatrend hvis man investerer her. Vi blir flere mennesker på jorden, vi lever lenger, vi blir rikere, vi bruker mer penger på helse. Sektoren vokser raskere enn resten av økonomien. Så vet vi også at historisk så har det vært god avkastning i forhold til risiko. Og dette har vært en fin diversifisering innenfor en aksjeportefølje. Og så har jo da sektoren noen motsykliske egenskaper. Man slutter ikke å ta diabetesmedisinen sin selv om det går dårlig i økonomien. Og vi har jo sett ved tidligere korreksjoner og nedturer i aksjemarkedet at nettopp helsesektoren har klart seg relativt sett bra. Så hvis man begynner å tenke litt i de baner at man kan få en korreksjon, så er kanskje ikke helsesektoren den dummeste å se på. Til sist så er det en rivende utvikling i bransjen, både innenfor legemidler. Vi kan behandle nå veldig mange sykdommer vi ikke kunne behandle før. Så i går bilder av en jente som hadde en genfeil som gjorde at hun var blind. Hun har fått en behandling som nå har gjort at hun et år senere kunne se igjen. Så her skjer det utrolig mye spennende, og det byr på investeringsmuligheter. Her kan man være med. Det er vi. Vi i Fondsfinans har da et globalt helsefond som har en god diversifisering på tvers av kloden, og hvor vi bruker en investeringsmetodikk som vi bruker i alle våre andre fond. Og som vi har kunnet levere god avkastning på historisk, og det har bidratt til at vi har fått 5 stjerner av Morningstar. Fondet kan selvfølgelig handles på Nordnett. Så med det, så tenkte jeg at vi kanskje kunne åpne opp for spørsmål. Ja, det har allerede kommet inn noen spørsmål her, men til dere andre også, før vi runder av her i dag, så er det bare å bruke kontrollpanelet deres. Gå til questions, og så er det bare å skrive inn disse spørsmålene til oss, så skal vi ta de fortløpende når de kommer inn. Skal vi se, vi kan starte med det første som har kommet her, Arne. Det sies at samme medisin koster mer i USA enn i Kanada og andre land. Hvorfor er det slik? Ja, det er et godt spørsmål, og i veldig mange tilfeller så er det helt riktig. Det er til dels betydelig dyrere å kjøpe enkelte medisiner i USA. Noe av grunnen til det er at USA har en annen måte å organisere sitt helsevesen på. Det er jo private forsikringsselskaper i stor grad som dekker helseutgiftene til folk flest. Så det er et system med flere ledd og mellomledd enn det vi for eksempel har i Norge, hvor staten kjøper inn merparten av medisinene som brukes på sykehus og organiserer helsevesenet, så det er en fordyrende effekt. Samtidig så er prisene i USA, det at de er høyere, bidrar også til at USA er typisk det landet som får nye medisiner først, og sånn sett betaler for en del av den utviklingen av nye medisiner som vi har glede av i resten av verden. Så typisk hvis man sammenligner USA med for eksempel land i Asia, så vil kanskje amerikanske pasienter få en fjerde generasjons medisin, mens en asiatisk pasient vil få andre eller tredje generasjon. Så til dels så får man noe som er kvalitativt bedre også. Så det er med på å forklare disse prisforskjellene.
Nå vi jo så å si midt i rapporteringssesongen. De selskapene som du har i porteføljen, hvordan har rapportene vært? Jeg får si at det har vært et litt blandet bilde. Det en del av disse veldig stabile selskapene har igjen levert stabilt gode resultater. Så ser vi at en del innenfor bioteknologi spesielt har meldt om litt ulike prognoser for fremtiden. Det veldig konkurranse i sektoren, og det gjør at forventningene til salg av ulike medisiner i årene fremover kan variere en del. Og det får selvfølgelig betydelig utslag i aksjeprisen. Så vi ser at et selskap som Celgene, som et av de store innenfor bioteknologi i USA, fikk seg en nesestyver her for noen uker siden, nettopp fordi man var litt mer usikker på hva de ville kunne klare å omsette av enkelte medisiner fremover. Men dette et veldig dynamisk bilde og spennende, men her gjelder det å rett og slett å følge med ganske godt med, sette seg inn i hva de har i produkter, men også hva konkurrentene driver med. Det det som bidrar til dynamikken. Får en konkurrent godkjent sitt legemiddel eller ikke, og så videre. Det bidrar. Så det et spørsmål her som har du noen norske / nordiske forslag i Novartis Abbott's kategori? Ja, godt spørsmål. Det jo ikke like mange alternativer på børsene i Norden som det i USA og i Europa. I Norge det veldig begrenset. Nå som Veifa forsvinner ut av indeksen, så tror jeg helsesektoren står for ca. 0,25% av Allshare-indeksen, så det veldig begrenset. I Norden så det litt mer å velge i. Og av de litt større selskapene som man kan se på innenfor farmasi i Norden, så har du Novo Nordisk, som det største børsnoterte selskapet, som leverer insulin og verdensledende på det. Det absolutt et selskap jeg ville sett nærmere på. Der har vel også aksjeutviklingen vært noe svak? Den var svak i fjor, men den kom seg litt tilbake igjen i år. Men det kan være spennende å se på fremover. Jeg tror at man har litt for mye risiko mot ett produkt her, så vi har vært litt avventende. Også i forhold til at de fikk et lederskifte som vi avventer litt grann og ser effekten av. Og så har du AstraZeneca, som svensk-britisk, der de har en veldig interessant portefølje, spesielt innenfor kreftområdet. Så det nordiske svaret, nærmest du kommer en nordisk Novartis, kanskje AstraZeneca, sånn sett. Når det gjelder Abbott, så vet jeg ikke om jeg klarer å oversette det helt til et norsk eller nordisk alternativ. Men du har noen selskaper, spesielt i Danmark, som har en del, og for så vidt litt i Sverige, som har en del utstyr som kan være interessant. Det sånn som Elekta i Sverige, som produserer strålebehandlingsutstyr. Så har du flere andre selskaper som leverer utstyr til bruk i operasjonssaler, og ulike deler av det som går med når man gjør en operasjon da, engangsutstyr. Du har for eksempel Ambu også, som har en interessant portefølje. Vi hopper videre. Spørsmålet som følger. I hvor stor grad går fondet deres inn i enkelte biotech-aksjer versus globale farmasiselskaper? Det noen biotech-aksjer eller teknologier du kunne nevne? Ja. Vi har en portefølje på en typisk 30-35 selskaper, og vi har helt klart en del innenfor bioteknologi, og kjøpte en del av det særlig etter en noe svak kursutvikling i fjor. Men vi opptatt av å velge selskaper som ikke står i fare for å få binære utfall, altså at de kun har én medisin. Vi vil gjerne at de skal ha en portefølje. Så vi har for eksempel investert i Amgen, som det største bioteknologiselskapet i verden, og som har mange ben å stå på.
Det vel litt et gjennomgangstema, at vi liker å se at det inntekter, gjerne en ordentlig inntjening også, og en portefølje av produkter, sånn at vi ikke blir offer for utviklingen på et enkelt, en enkelt behandlingsmetode eller et enkelt legemiddel. Det ser vi at statistisk vanskelig å få god avkastning på. Hvilket type selskap du ikke ville eid? Nei, vi jo, man kan jo for eksempel se da, vi har veldig begrenset med norske aksjer, for eksempel. Da finnes det jo noen bioteknologiselskaper, men det gjerne de ganske små som enda ikke har fått inntjening. Det har blitt børsnotert veldig mange i Norden i år, som forventes kanskje å begynne å selge legemidlene sine i 2020-2021. Det blir litt for spennende for oss å vente så lenge med å se en kontantstrøm. Vi vil gjerne kunne regne det hjem, og det synes vi litt utfordrende på disse småselskapene. Skal vi se. Tror du Amazon kan bidra til å redusere distribusjonskostnadene for legemidler i USA? Ja, dette et veldig godt spørsmål. De har jo redusert kostnaden for distribusjonen av nær sagt nesten alle varer i USA så langt, så hvorfor ikke også innenfor legemiddelbransjen? Men det klart, her handler det jo ikke bare om logistikk, det en ganske liten del av totalkostnaden her. Veldig mye går jo nettopp på at man må ha en kobling til forsikringsselskapene og være på de riktige listene for å selge ut av medisinene, og man må ha en distribusjon til leger og sykehus. Så jeg tror nok Amazon kan bidra akkurat sånt i forhold til å distribuere til privatpersoner, men jeg kanskje ikke sikker på om Amazon kan bidra like mye i denne bransjen som det gjort i andre bransjer som ikke er like regulert og hvor det ikke man må veien tross alt om en lege. Men vi ser jo nettopp det at det en del selskaper i USA nå som tilbyr konsultasjon online, og hvor du også da kan selvfølgelig få skrevet ut legemidler direkte. Og det vil jo gjøre dette mer effektivt og rimeligere. Men jeg tror skal man se betydelig lavere priser på legemidler i USA, så krever det også at man tar tak i hele strukturen i markedet og måten det er gjort på. Hadde USA hatt samme setup som vi har i Europa, der staten tar et ansvar for sektoren via skatteseddelen, så tror jeg det hadde vært det viktigste for å til å redusere kostnadene. Bare skrive inn, folkens, hvis det noe mer man lurer på her. I Nordnet så ser vi jo også en veldig sterk trend i handel av børsnoterte fond, Arne. Og kan du si litt, what's in it for kundene våre? Det vil si, man kan jo handle en sektor helse ETF. Dere en aktiv forvalter, si litt om det. Ja, nei, altså, man kan jo gjerne da kjøpe en sektor ETF som da i praksis gjerne et indeksfond, og får da ganske effektivt en indekseksponering. Vi jo en aktiv forvalter, så vi tilbyr et annet produkt, og vi jo da selvfølgelig også underlagt Finanstilsynet i Norge og norsk regulert. Men vi har vist da, over tid at ved å ta aktive valg, dels ved å spille disse undersektorene litt mot hverandre, skal man gå inn i farmasøytiske selskaper eller bioteknologi, eller skal man se heller mer på det medisinske utstyr og teknologi. Det å velge riktig her viktig, og selvfølgelig også kunne sortere selskapene ordentlig, og der har vi en metodikk som vi har brukt siden 2003, som har fungert veldig godt. Så vi ser jo det at den aktive forvaltningen har gitt en betydelig mer avkastning i forhold til indeks. Så sånn sett så ser vi det som en fordel å kunne drive med aktiv forvaltning. Bra, da tror jeg vi har vært gjennom det som har kommet inn. Det noe du vil summere opp eller avslutte med før vi runder av, Arne? Nei, jeg tror for de som
ser befolkningsutviklingen her og fulgt med på den, så tror jeg det også å tenke helseinvesteringer kan være ganske interessant. Så særlig for de som har et langsiktig perspektiv og gjerne kanskje sparer til egen pensjon og eventuelt også sykeutgifter, så kan det kanskje være greit å ha noen investeringer i bransjen også, slik at man får med seg noe av den verdiskapningen som skjer der. Bra, så får jeg bare henvise nok en gang til denne siden som heter Biotech, men der det også masse info om helseeksponeringer, både i fond og børsnoterte fond, podcasts, videoer med mer. Så med det så tror jeg vi runder av herfra. Takk for oppmøtet og til de som deltok på livesendingen. Så som alltid så legger vi opp dette både på Nordnet-bloggen og i våre kanaler ellers. Så høres vi snart igjen. God helg! Ha det bra! Ha det!